Ja, men vet du vad, du kommer til å bli så hårfager. Du, jeg setter deg over til avdeling for bolleklippet, og så kan du ta oss og bestille time der. Ja da, vi har ledig time klokka 4. Business, vet du. Talkmore bedrift, smarte mobilløsninger for bedrifter til Talkmore-priser.